Mikrobit kan kodes fra en side på internett. Så hvis du skriver inn i Google Chrome, eller Google søkemotoren, make code i et ord, så vil du få opp Microsoft make code. Noe som det her, trykk på den. Så kommer du da til hands-on computing education. Og Microsoft har flere ting som du kan programmere. Men det som står øverst her er Microbit. Så hvis jeg trykker på den, så kommer jeg inn i et program som gjør at du kan programmere i Microbit inne i nettleseren. Her ser du at Microbit-kortet kommer opp. Og jeg må vel pause det her opptaket litt grann, fordi eller nei, jeg kan endre litt på størrelsen på nettleser. Eller sånn. Så ser du alt som er der. Og det første du kan gjøre når du er inne her, det er å trykke på det hjulet her. Og så trykke på lengt. Hvis du ruller litt ned, så kommer norsk opp som språk. Og da vil veldig mye av det som står her i stedet skrives på norsk. Så inni her så kan du kode Microbit-kortet. Vi skal bare se på en veldig enkel en. Gjenta for alltid, og så trykker du på basis. Dette ligner jo på andre blokkprogrammeringsprogrammer. Så tar vi bare og trekker den her ut, og putter den inn der. Og så... ja, vi kan ta en sånn. Og så lage et smilefjes. Sånn, og så kan vi... se, ja, her, pause, ja. Så la vi den smile litt først, så kan vi pause i, det her er jo millisekunder, så 100 millisekunder er jo 0,1 sekund. Så vi kan pause i 500 millisekund, halv sekund. Og så hvis du høyreklikk på den her, så kan du lage en kopi. Og så kan vi endre smilet til sånt ansikt, så kan vi bare rulle videre nedover og kopiere den der, legge den under her, kopiere den her, legge den under der, og så kan vi ta et fjes som er surt, så kan vi ta kopieren der igjen, her. Så tar jeg en kopi av den der ut. Og så ser det sånn ut. Og så lenge du ikke gjør annet enn å programmere kortet, så vil denne nettsiden vise en forhåndsvisning av det som skjer i det programmet du har lagt. Dette programmet kan du gi et navn. Jeg kaller det bare for smile, grine. Sånn. Så hvis jeg trykker på den disketten der, så blir det programmet lastet ned til datamaskinen. Og det programmet får filforlengelsen, som man kaller det for HEX. Akkurat som Word-dokumentet har filforlengelsen DOC, så har det her filforlengelsen HEX. Og det er en digital fil da, som inneholder kode. Det kan du ikke bruke på datamaskinen, det kan kun brukes av Microbit-kortet. For Microbit-kortet forstår det som nå er inne i denne filen.
Og det som gjenstår da for at du skal få Microbit-kortet til å gjøre det, det å overføre den filen til Microbit-kortet. Vi skal se på det I neste video.